da har vi i hvert fall deg, Gudmund. Så venter vi på Kjetil fra ASKO etterpå. Hører du meg greit? Jeg hører deg. Kan du høre meg? Ja, det kan jeg. Veldig hyggelig å se deg her. Og vi har jo snakket litt om dette med at klimarisiko og klimaendringer, også, man må jo tenke på verdiskaping også. Man må tenke på at en del ting man har drevet med frem til nå skal man ikke tjene penger på. En del type energi skal man ikke bruke veldig mange tider frem i tid. Da må man finne andre ting å leve av og bruke som energiform også. Og du jobber i Grindstad, avdeling Agder, og du må først bare to setninger. Dere er med i Klimapartneret. Hvilke prosjekter er det dere i Grindstad Agder jobber med nå? Vi i, her på Agder, vi etablerte oss jo i Arendal for cirka et år siden i Grindstad Energy, og det er klart vår forretningsidé er jo nettopp dette som man har vært inne på her tidligere, nemlig også å være en leverandør av desentralisert fornybar energi til bedrifter på Agder. Og vi spesialiserer oss jo da innenfor sol og det som vi kaller for industrivind, nemlig mindre vindkraft i nærings- og industriområder, og da primært på Agder og på Vestlandet. Ja, hva snakker du? Snakker du om vindkraft her? Det har vært mye, hva skal jeg si, det er mye diskusjon rundt vindkraft, men vindkraft er jo mye forskjellig, og så vidt jeg skjønner snakker dere om litt mindre vindmøller kombinert med næringsbygg og sol, er det det? Ja, det er helt riktig. Altså, vi ser det er en veldig polarisert debatt om vindkraft nå, og det er mange grunner til det. Vi bygger vindkraft, som sagt, i nærings- og industriområder. Samtidig så er det jo sånn at en del av debatten rundt vindkraft har vært knyttet til bruk av energiloven versus bruk av plan- og bygningsloven, og vi kjører jo parallelle planprosesser med kommunene, altså at vi forholder oss til arealplanen til kommunene ved å søke om reguleringsendring samtidig som vi søker om konsesjon etter energiloven. Og for det tredje så er det jo dette med eierskap til kraft, de fornybare energiressursene våre, hvor vi nå har etablert økonomiske modeller for å kunne tilby lokalt eierskap, medeierskap i kraftproduksjonen, da, både fra sol og fra vind. Og så er det jo noe med dette at prisen på solenergi og vindenergi har gått kraftig ned, altså det å skulle investere i dette, sånn at det skjer jo mye på bare få år. Har du fått mange interessenter? Ja, det har vi. Vi ser mange bedrifter som ønsker også å fokusere på sin kjernevirksomhet, og hvor vi da kan tilby kompetanse både på utvikling, bygg og drift av desentralisert fornybar kraft til bedriftene. Og ikke minst dette med klimarisiko, det er klart det at kraftinfrastrukturen vi har i Norge, altså sentralnettet og regionalnettet, er jo veldig sårbart overfor den økte risikoen som endringer i værbildet, altså mer ekstremvær vil gi. Det merker vi jo her på Agder hvert år, hvor Agder Energinett jobber hardt med å holde linjene åpne, for å si det sånn, sånn at vi tror at det å desentralisere kraftproduksjonen vil være viktig. Du, da skal vi takk for det. Vi kan snakke litt mer med deg etterpå, men vi har fått inn en travelmann, Kjetil Ugland. Du jobber jo i ASKO Agder, og med alt som har med transport å gjøre, og du har mange ting på tapetet senere i dag, så la oss gå i gang med en gang. Dere har jo, hva skal jeg si, ASKO, både nasjonalt og regionalt, har jo valgt å gå i gang med mye av det som etter hvert kanskje blir et pålegg fra myndighetene, men dere har altså valgt å bruke ganske store midler på å lage deres egen energi, og også gå løs på transportsektoren. Fortell hva dere gjør i Agder nå når det gjelder å på en måte kutte utslipp fra transport. Ja, først og fremst så er vi jo bærekraftige på alt annet enn transport. Vi har jo vindmøller og solceller og det som er. Men det vi ser på nå er jo transporten som er vår store neste oppgave, og der skal vi bli bærekraftig innen 2026. Så vi jobber med prosjektet nå med å kartlegge hva vi har av elektrisitet tilgjengelig, og det er jo ikke nok. Vi skal kjøpe 3 lastebiler neste år og fortsette frem til 2026 med å bytte ut alle de 26 lastebilene. For de bilene som går langt, så vil vi ikke klare å bruke elektrisk. Der må vi over på hydrogen.
og vi ser på det som et prosjekt i samme sammenheng. Dette er veldig inspirerende, fordi at det er mange som ikke har kommet halvparten så langt, og også har ikke det offentlige stilt så strenge krav som på en måte dere legger fram for dere selv. Da. Det krever mye av dere selv. Men hvis du ser sånn som et inspirerende element, dette koster jo en del penger for dere. Hvordan går diskusjonene på en måte i et selskap når man bestemmer seg for å gå foran, ta store utgifter og gjøre det skikkelig for å etablere seg ordentlig inn i fremtiden? Det må ha vært noen diskusjoner internt. Vi har jo en veldig energisk og interessert eier, som når vi bestemmer noe, så går det aldri lang tid før det skjer noe. Altså det er en veldig gøy bedrift å være i. Det er fantastisk. Når vi investerte i solceller, så var det bare ja med en gang. Og når vi ville utvide solceller, så var det ja med en gang. Vi har sett på biogassbiler, det er ikke noen fyllepunkter på Sørlandet, men elbiler er det bare å handle inn, og det koster jo selvfølgelig mer enn vanlige biler. Men det kan jo bli en fordel da, i senere tid, når anbudene begynner å forlange bærekraftig transport. Så ser vi at det kan være en fordel å være tidlig ute. Der er du jo inne på noe, nettopp det med at de som kjøper transport etter hvert kan forlange faktisk at den transporten da skal være utslippsfri. Ja, ja. Og da er det å være first mover, eller det å være først, kan være en fordel, men det er jo også en risiko i å være først, fordi man på en måte teknologien ikke er fullt utviklet. Har dere diskutert det? Ja, vi ser det problemet hele tiden. Når vi skal ha nye prosjekter, så er det jo fra prosjektet starter til vi effektiviserer det, så har jo teknologien forandrer seg. Spesielt på elbiler, lastebiler. Det skjer noe hele tiden. Det vet jo alle som sitter på gjerdet og venter på en elbil. Noen venter jo 10 år til, men det har jo forbedret seg de siste årene. Og det skjer på lastebiler også. Det er veldig nytt, nypløyd mark. Men vi skal kjøre gjennom, for vi har bestilt, og vi kjøper de bilene neste år. Men hvordan er dette med hydrogenbiler, for eksempel hydrogenlastebiler? Finns det noe å velge på markedet her? Nei, det er lite, men det finns jo. Vi holder på med et prosjekt i Trondheim, hvor vi produserer hydrogen, som vi bruker blant annet på alle trøkkene i lagret. Det er fantastisk. Og det er effektivt, og det er veldig bra på lange ture. Det er der vi ser vi kan bruke. Men for meg som jobber i Klimastiftelsen, så møter jeg jo ofte dette her, både når det gjelder transport i distriktene, når det gjelder langtransport og så videre, at dette er så veldig vanskelig. Men da er det jo altså noen som viser vei, og som tenker at ja, det er kanskje vanskelig, men vi skal gjøre det likevel, og dette forteller jo noe om godt eierskap, vil jeg tro at det må være, hva skal jeg si, at det må komme også både fra bunn og topp samtidig dette her, at man vil gjøre noe nytt og litt risikabelt. Helst fra toppen da, for det at det koster jo mye penger det her. Hydrogen er jo ikke effektivt enda, sånn økonomisk, men det koster, men det kommer, helt sikkert. Og det at på en måte noen gjør noe før alle andre, gjør jo også at man får en slags, hva skal jeg si, skalerer det opp da, at prisene da kan synke etter hvert som flere bestiller. Helt sikkert. Ja, det må man i hvert fall. Det er litt billigere og billigere. Men det du snakker om er at dere trenger mer fornybar kraft, og dere har da laget solceller selv, men der kan vi gå tilbake til Greenstat. Merker dere at det er flere som har lyst på en måte å være sikre på at den energien de har er ren, og at de har laget den selv? Ja, vi ser det helt klart, og vi ser jo en stor interesse for, som jeg nevnte innledningsvis, at vi ser en stor interesse for det produktet vi leverer, og ikke minst at vi på en måte kan håndtere hele verdikjeden for en kunde. Og når det er sagt, så jobber vi også med et konkret prosjekt i Lillesand, Energihub Kjerringland, som vi jobber med sammen med Ugland Fornybar AS, hvor vi også ønsker å bygge opp en energihub som kan tilby både lading og hydrogen, produksjon og salg med lokalprodusert fornybar energi som innsatsfaktor.
Jeg var litt inne på dette I sted med at det jo en god del jobber som kommer til å forsvinne. Fordi at, at olje rett og slett får mindre betydning for norsk økonomi. Og Sørlandet har jo vært igjennom en sånn periode før, rundt 2014-2015, der man mistet mange av jobbene I det fossile og bygde opp veldig mye I det fornybare faktisk. Og I helt andre næringer som også bærekraftige. Så hvordan ser du på muligheten for på en måte å bygge opp mer verdiskaping I noe som mer bærekraftig? Enn det som etter hvert får mindre betydning for norsk økonomi? Jeg tror det veldig viktig at den fører en nyansert debatt, både nasjonalt og regionalt, om på disse temaene. En faktabasert, nyansert energidebatt. Fordi at det klart at man ser jo sånn som nå, at man har et... at ja, dette går i svingninger. Altså, det ikke lenge, altså, tiden for de store vannkraftutbyggingene, den var forbi på 90-tallet. Nå kanskje tiden for de store vindkraftutbyggingene forbi nå på 2000-tallet. Og så kommer kanskje vannkraft tilbake igjen en periode, og sånn går det. Så jeg tror det at man fører en nyansert, faktabasert debatt er veldig viktig for oss å kunne få til denne balansen. Da. For det klart at de investeringssyklusene en snakker om her, de lange, og investeringer som gjøres nå, de skal neste investeringssyklus, jeg ser kanskje om 20, 30, 40, 50 år, og det klart at det vi investerer I nå, det skal løse morgendagens problemer. Det var et veldig godt stikk, og tenker jeg dette med å være fakta- og kunnskapsbasert, og så legge vekt på det når man skal fatte beslutninger, og føre offentlige samtaler også. Men tilbake til deg I ASKO Agder. Eller tenker du at dere noen gang vil få igjen for at dere, altså økonomisk for at dere har satt dere I førersetet? At dere har vært en pionør? Altså det jo, når vi investerte I solceller første gang, så var det jo ikke lønnsomt. Men hvis prisen går opp, så lønner det seg. Akkurat nå det dårlige strømpriser, da lønner det seg ikke. Men vi villige til å investere I det, uansett. Det vel kanskje noe av det som med å være klimapartner, at man har valgt å på en måte gå litt grann foran. Ja. Og der gikk jo klimapartner Agder før alle andre, men bare det noen av dere som vil komme et råd til andre som lurer på om man skal på en måte ta en posisjon I å være litt først? Jeg tenker det lurt å melde seg inn I klimapartner ganske kjapt. Der får jeg mye innspill. Og møte mange mennesker som har hatt de samme utfordringene. Det tror jeg veldig lurt. Og Gudmund, du relativt ny medlem I Klimapartnere. Det mye å lære ved å være med I et sånt forum? Ja, vi har veldig stor nytte av det nettverket som vi en del av som medlem av Klimapartner. Så jeg støtter Ketil sin anbefaling der. Det bare å melde seg inn I Klimapartner. Det jo ikke sånn at vi pleier å drive så veldig mye reklame her I de webinarene her, men akkurat et sånt initiativ som kommer også fra fylkeskommunen opprinnelig I samarbeid med akademia og privat næringsliv, det må man kunne slå et slag for.